Takk. Den på nå, ja. Ja, jeg heter Ida Bjørkum. Jeg jobber her i Miljødirektoratet med tilskuddsordningen Klimasats. Og i dag skal jeg snakke litt om hvordan, på hvilken måte Klimasats kan bidra til, til mer klimavennlige drosje. Først skal jeg si litt om hva Klimasats er. Så skal jeg si litt om hvilke prosjekter vi har støttet på dette området fra før, og litt om mulighetene til å få støtte videre. Klimasats er en støtteordning som skal fremme klimatiltak i regi av kommuner og fylkeskommuner. Den ble opprettet i 2016, og så langt har det vært veldig stor interesse for denne ordningen, og vi har fått over 600 søknader i de to årene den har eksistert. Og vi har delt ut 250 millioner kroner til kommuner og fylkeskommuner i hele landet. I budsjettavtalen for 2018 er det foreslått å sette av 150 millioner kroner til klimasatspotten. Så derfor ønsker vi oss enda flere gode søknader til neste år på alle mulige områder der kommuner og fylkeskommuner kan bidra til å redusere utslipp, også på drosjeområdet. Jeg skal bare gå veldig raskt gjennom klimasatsreglene eller tildelingskriteriene, kriterier som må være oppfylt for at man skal få klimasatsstøtte. Dette er kanskje særlig aktuelt for de som er her fra kommuner og fylkeskommuner i dag, men det kan jo også være greit for andre å vite om hvilke støttemuligheter som finnes. Det er altså kun kommuner, fylkeskommuner og kommunale foretak som er organisert etter kommuneloven kapittel 11 som kan søke om støtte. Tiltak som skal få støtte, de må redusere klimagassutslipp på kort sikt eller bidra til omstilling til lavutslippssamfunnet på lengre sikt. Vi kan bare bidra med en del finansiering, og kommunen må selv ha en egen innsats. Som oftest er det 50% av tiltaket vi kan støtte. Men hvis man søker støtte til klimavennlige eller å stille klimakrav i innkjøp, så kan vi støtte inntil 75% av merkostnaden som dette innebærer. Videre så skal støtten være økonomisk utløsende for at tiltaket gjennomføres. Tiltaket skal være politisk forankret, og det må ha en finansieringsplan for investering og drift. Vi har delt opp de tiltakene vi støtter i fem ulike grupper. Areal- og transportplanlegging, det er ikke så veldig relevant her, der kan man få inntil 1 million. Men de tre midterste er gjennomføring av tiltak som reduserer utslipp fra transport. Andre tiltak, og her finner vi for eksempel klimavennlige innkjøp. Og forprosjekter, de er vel særlig aktuelle i denne sammenhengen. Forprosjekter, da kan man, hvis man har en god idé, så kan man utrede om dette er noe som er verdt å gjennomføre for å redusere utslipp. Nå skal jeg si litt om de drosjeprosjektene vi har støttet så langt. Av de 300 tilsagnene vi har gitt, har vi støttet tre prosjekter på drosjeområdet. Og jeg tror flere av de som har mottatt støtte er her i dag. I 2016 fikk vi en søknad fra Hordaland fylkeskommune, som ønsket å legge til rette for elektriske drosjer og gjennom å etablere ladeinfrastruktur. Og da var det særlig støtte til hurtiglading på Flesland lufthavn og i Bergen sentrum de skulle bruke den støtten til. Og vi ga også i 2017 fikk vi en søknad fra Sola og Stavanger, som var et lignende prosjekt, der man ønsket å legge til rette for elektriske drosjer i Stavanger-området, og der man så at den største barrieren var mangel på hurtigladmuligheter på Sola lufthavn. Og så har vi også støttet et forprosjekt i regi av Vestfold fylkeskommune, som ønsket å kartlegge hele drosjenæringen i Vestfold, med holdeplasser, infrastruktur, teknisk tilstand på bilparken og kjøremønstre til drosjene i Vestfold, og undersøke hvilken mulighetsrom de hadde for å stille krav, både gjennom innkjøp og gjennom løyvene. Og dette prosjektet vil gjennomføre i dialog med drosjenæringen. Og etter at de fikk dette tilsagnet, så har også Buskerud og Telemark fylkeskommune meldt sin interesse for å delta i dette prosjektet, og det var vi selvfølgelig veldig positive til. Ja. Da skal jeg bare si kort om hvilke typer
prosjekter vi ser for oss at vi kan støtte, det er da disse forprosjektene som er fylkeskommunens arbeid med forskrift. Det kan vi støtte fordi det ikke er lovpålagt å stille krav i løyva, men det er opp til den enkelte fylkeskommunen om de vil bruke denne muligheten. Og da kan man jo gjøre noe sånn i samme oppsett som Vestfold, der man har en dialog med næringen og kartlegger den og ser på ulike typer drivstoff og så videre. Vi kan også støtte tilrettelegging for utslippsfrie drosjer, på samme måte som vi har gjort for Hordaland, fylkeskommune og Stavanger og Sola. Men her må man være obs på at vi bare kan støtte kommuner og fylkeskommuner, og at prosjektet derfor må rigges sånn at støtten ikke tilfaller en privat aktør direkte, og da er i strid med statsstøtteregelverket. Og vi kan også støtte klimakrav i innkjøp av drosjetjenester. Og her har vi jo hørt at fylkeskommunene og kommunene er viktige innkjøpere av drosjetjenester, som kan bruke sin innkjøpsmakt for å få fart på dette med elektriske drosjer. Og da kan vi dekke inn til 75% av merkostnaden. Og dette var bare en veldig kort innføring i Klimasats og de mulighetene som finnes der. Og hvis det er noen som tenker at dette er en god mulighet, så kan man finne mye mer informasjon om Klimasats på miljøkommune.no. Eller man kan ta kontakt med oss som jobber her i Miljødirektoratet med den ordningen. Takk.